God dag alle sammen. I Norge så har vi ett urfolk, og det den samiske befolkningen. Og i dag er det samefolkets dag. Gratulerer med dagen alle sammen. I Helse Nord så feirer vi, og 6. februar en festdag for oss. Den samiske befolkningen den er viktig, og derfor så markerer vi samefolkets dag ute i alle våre helseforetak. Så er det sånn at det ikke bare selve dagen i dag vi markerer, men helseforetakene har samisk temauke med forskjellige arrangement hele uka. I dag så flagges det ute i alle, på alle helseforetakene våre, helt fra nord og til sør i våres landsdel. Det arrangeres mini- og lunsjkonserter, blant annet i Kirkenes, Tromsø, Harstad, Bodø, Gravdal og Stokmarknes. Så markeres det med synlig symbolikk. Samiske flagg er synlig både inndørs og utendørs. Og det er satt opp lavvo utenfor flere av sykehusene våre. Så arrangeres det samisk strikkeworkshop og dodje salgsmarked. Markeringer og appeller er det også ved flere av lokalisasjonene. Og alle sykehusøkenene våre har fokus på samisk mat. Og her i RHF så skal vi også markere samefolkets dag, og vi skal feire sammen med alle andre i dag. Og med dette så ønsker jeg dere en flott dag fra alle oss her i Helse Nord. Lykke til, Beivind.